Men altså, vi kan vinne at det er det ene her. Han er til 7 nå. Men, ja. Men han... Men det har jo vært så... Ikke sant, så hakk før... Så var jo liksom Anne der da. Men så var jo, nei, den skulle ha han på den skulle ha han på den. Ja. Som er selvfølgelig, så blir det jo da, vet du da. Ja. Hva er det dere driver med hverandre? Er dere sinne på hverandre?